kjøpt brukt. Er kjekk nok den. Det er en gammel meteor. Som jeg kjøpte av en jente jeg kjenner. Lage dobla oppskrifter. Og den var ganske løs i går, men det, i dag så er den faktisk ganske brukbar. Jeg er ikke helt sikker på hvor mye ekstra mjøl jeg måtte ta i. Så begynner vi. Og så finner vi bare ut hvordan dette blir. Dette er ikke noe jeg gjør så ofte. Det er som sagt bare for å finne litt ut av kameravinkler. Og det ser ut som det fungerer denne der. Det var kaldt. Det var kaldt, ei. Skal vi se. Jeg skal vaske hjemme mine. Nå har jeg prøvd dette en gang før. Og da synes jeg fikk litt for mye varme, tror jeg. Så vi prøver med litt lavere varme. Det er viktig at det ikke blir at man ikke bruker mer enn nødvendig. Og så hevet de seg ganske mye. Så de hevet seg ganske mye, så jeg må ikke lage noen for tjukke. Det er fint ut. Bare for litt, så lenge man deler. Sånn blir nøkkelen der det blir. Som sagt, bare for å vise. Nei, jeg føler seg litt ensomme, faktisk. Den første der, den ser ut som varme, men så noen av den da. Prøving og feiling med slik som dette. Ui, så fin den var! Jeg lager jo mest marsipankake, det var slike ting. Det er stort sett det som er slageren her, men jeg lager også ostekaker, og jeg lager noen nye terter.
bara succé. Efter det, och jag skulle egentligen ha begynt med julkakor i år, men det var bara väntat till nästa år, för det har varit lite mycket mat här, så... Kakor jag skriver. Mycket som jag gör som månad, den måste vara. Ta det. Så, det var två. Den sista tiden har jag bara varit hemma helt utan någon stöd ifrån ja, myndigheterna eller någon som helst mitt i coronan, och jag har faktiskt gått grejt. Det var lite stilla en stund och så tog det sig upp. Och många fasta kunder har varit väldigt flinka att stötta. Har köpt små ting, jag kommer inte att ha färdat stort sådant med en småttare. Jag tror att man har tre månader för att det blir